Frode Alnes har restaurert huset Dødeladen i Kristiansund og gjort om til restaurant og konsertlokale. Og i sommer inviterte han gode musikervenner dit, blant annet Åge Aleksandersen og Bjarne Brøndbo. Jeg har jo gitt ut en plate på norsk, jeg også. Som jo ble kritikerrost. Ikke var det så dumt. Nei, jeg driter i det. Hest, peisa. Ikke ta det så tungt. Nei, jeg tar Åge. Det ordner seg. Takk skal du ha. Det er derfor jeg har invitert dere. Du vet at vi har jo fått så håret flagra vi også. Nei, det har ikke jeg. Vi var på turné, og så var en i crewet som kom ut fra dusjen og litt tidlig en morgen, så sa du, Frode, du kan ikke låne meg litt sjampo? Og sånn går det da, ja. Det er en melodi fra Trondheim, det går sånn som det er. Det lå å danse. Au, au, au. Sekkepipa i Namsen, så er det. Ja, midt på gata en vinterdag lå en underlig og hyla vestversjon. Det var 15 grader kaldt, som måtte være syk eller kanon. Prøvde å rope til noen folk, skal vi hjelpe inn et sted? Men ei pelspen dame sa, jeg har ikke noe med det. Og dessuten får du huske at den der er jo sin egen lykkesmed. Det var det hun sa.